Jeg har følgende spørsmål til fiskeri- og kystministeren. Ifølge Sunnmørsposten 7. mai lekker det olje fra en russisk tråler som havarerte ved kai i Hundeidvika i Sykkylven kommune under orkanen første juledag i fjor. Båtvraket er lagt på båten ca. 30 meter fra land og lekt olje i 5 måneder nå uten at noe har skjedd. Sykkylven kommune og Kystverket krever nå at båten sikres mot ytterligere oljesøl, og at den fjernes. Hva vil statsråden gjøre for å få fortgang i arbeidet med å sikre mot ytterligere oljesøl og en rask fjerning av vraket? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. President, den russiske tråleren MV Krasnoselsk den sank ved privat kai i Hundeidvika i Sykkylven kommune 25. desember 2011 under ekstremværet i landsdelen. Skipet lå til kai for oppgradering og sank med ca. 80 000 liter diesel og ca. 4 000 liter smørolje. Det ble umiddelbart etter hendelsen aksjonert med lokale oljevernressurser for å håndtere forurensningen. Kystverket påla 26. desember rederen å iverksette tiltak for å redusere faren for forurensning fra gjenværende oljeprodukter i havaristen. Rederen hyret inn lokale ressurser som gjennomførte midlertidige tettearbeid. Det arbeidet ble avsluttet 30. desember i 2011. Kystverket har i samarbeid med Sykkylven kommune overvåket havaristen i 2012 med hensyn til oljeutslipp og behov for ytterligere tiltak. Med bakgrunn i de lekkasjer som er observert, så ble et nytt pålegg om fjerning av olje og fjerning av det sunkne skipet oversendt det russiske rederiet 29. april. Skipets eier har frist til 1. mai med å oversende plan for deres videre håndtering. Kystverket er i dialog med reder og forsikringsselskap om den videre oppfølgingen. Jeg forventer at dialogen fører fram, og vil understreke at det er reders plikt å gjennomføre nødvendige tiltak, herunder å fjerne vraket. Jeg vil avslutningsvis påpeke at det følger av forurensningsloven at det er den ansvarlige forurenser som har ansvar for å rydde opp etter seg. Det følger også av det internasjonale anerkjente prinsippet om at forurenser skal betale, som forurensningsloven bygger på. I tilfeller med akutt forurensning eller fare for det, så vil Kystverket føre tilsyn med situasjonen og eventuelt pålegge den ansvarlige å treffe tiltak. Det offentliges ansvar det slår først inn når den ansvarlige ikke gjør opp for seg. I så måte er det for tidlig å konkludere i den saken. Elisabeth Røbekk Nørve, vær så god. Skipsvraket ligger som sagt nært land, 3 meter under vassoverflata på fjøre sjø, og til stor fare for skipstrafikken. Samtidig som det fortsatt er etter 5 måneder nå, så pipler det olje fortsatt ut, blir det sagt. Og det hevdes da også å være fare for lekkasje av klimagassen freon. Blant flere vrak som forurenser kysten kan nevnes ubåten utenfor Fedje i Hordaland, som er blitt lovet fjernet av regjeringen. Den ligger der fortsatt og forurenser. Innbyggerne i Sykkylven frykter nå at det her er snakk om nok et skipsvrak som blir liggende. Forstår statsråden at de har denne frykten? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. President, det andre vraket som ble nevnt er jo veldig forskjellig i forhold til dette. Her har vi altså da en eier, helt klart definert eier. Det har vi ikke når det gjelder ubåtvraket på Vestlandet. Igjen, det er altså eieren, rederen her som er ansvarlig for dette vraket. Det blir overvåket. Kystverket, kommunen følger tett med, men det må altså ikke være noe tvil om at ansvaret ligger hos eieren av vraket, og det vil vi selvfølgelig følge opp og stå hardt på. Og derfor er det at i den situasjonen vi er nå, så er det i hvert fall for tidlig å konkludere med noe annet enn at det her opplagt er eierens ansvar. Ansvarlig forurenser som skal aksjonere. Vi har både nasjonal og internasjonal rett å støtte oss på det. Elisabeth Røbekk Nørve, vær så god. Det ble vel også hevdet i Sunnmørsposten at
eier, reder, ikke hadde penger, og at det var problemer med å skaffe penger. Så det jo tydeligvis en utfordring. Og ordføreren i Sykkylven, han uttalte også at marerittet nå at skipsvraket blir liggende. Og da lurer jeg på hvor ansvaret hvis at det ikke blir fjernet av eier? Og kan statsråden nå berolige innbyggerne i Hundeidvika og Sykkylven om at det ikke vil bli en ny gjenganger, dette der vraket likt med tidligere nevnte vrak, da blir liggende og forurenset uten at det blir ryddet opp, om ikke eier tar ansvar? Og hvor raskt ser statsråden for seg at eventuelt noe sånt kan skje? For det jo veldig alvorlig hvis at eieren her ikke kommer inn og rydder opp, så blir det liggende. Statsråd Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. Som jeg sa i mitt svar, så altså Kystverket i dialog både med reder og med forsikringsselskap. Så vi har altså da to plasser å diskutere med i forhold til den økonomiske biten. Skulle det skje en endring i status på forurensningen, så har jo kommunen aksjonsplikt. Og så har vi jo da hendelser i litt annen kategori som så store at hvis at kommunen ikke strøk det, så har vi selvsagt en neste skritt. Der vi ikke i dag, Vi har dialog med, som sagt, både reder og forsikringsselskap, og legger absolutt til grunn til at de skal ta ansvar for den situasjonen. Det deres ansvar, og det vil jeg stå hardt på. Men selvfølgelig også holde meg orientert om den dialogen som da Kystverket har med både reder og forsikringsselskap.